President, en ting er lovverket og hva lovene sier om det ene eller det andre som vi har diskutert her i dag. En annen ting er hvilken praksis man fører som arbeidsgiver. Det er normgivende. Jeg mener for eksempel at staten i mange tilfeller bør gå foran som et godt eksempel i sin arbeidsgiverpolitikk. Det kan gjelde det å ansette funksjonshemmede, eller det kan gjelde det å legge til rette for eldre i arbeidslivet. Dessverre er det ikke alltid slik, og den siste måneden har vi for eksempel sett at sykehuset i Innlandet sendte et brev til sine ansatte over 66 og ba dem si opp innen 10 dager, ellers vil man sette i gang en oppsigelseprosess. Det synes ikke jeg er en god arbeidsgiverpolitikk fra et offentlig foretak. Og mitt spørsmål til statsråden er derfor, hva kan eller bør regjeringen gjøre for at staten og det offentlige og som arbeidsgiver skal legge til rette for eldre arbeidstakere og bidra til endrede holdninger? Statsråd Huitfeldt. President, min påstand er at staten bidrar mye til å legge til rette for eldre arbeidstakere, blant annet at man får lengre ferie enn dersom man er en yngre arbeidstaker. Så det gjøres mange ting, men det er klart at også staten kan bli enda bedre. Når det gjelder funksjonshemmede, så teller vi ikke det i staten. I for eksempel arbeidsdepartementet, for en funksjonshemming, det kan man ikke alltid se utenpå folk, men vi går foran nå med de nye forslagene vi har i forhold til lønnstilskudd med å ansette personer som har nedsatt funksjonsevne i staten. Ønsker representanten Graham en replikk til, så er det anledning til det. Vær så god, Graham. Takk, president. Jeg ønsker allikevel å få høre noe mer håndfast om regjeringens holdninger. Nå har jeg dessverre ikke med meg utklippet. Jeg lurer på om det var Gudbrandsdølen eller en annen avis som kunne skrive og fortelle at da denne saken fra sykehuset Innlandet ble kjent, så spurte man arbeidsministeren, og så spurte man, jeg tror også det var enda en statsråd, og så spurte man også til og med finansministeren, og ingen av disse tre statsrådene ville svare til denne avisen om denne saken. Jeg kan forstå at man ikke ønsker å drive med sølete ledelse, men det er allikevel viktig at disse statsrådene har en holdning, og denne anledningen burde kanskje statsråden benytte til å gi oss dem. Statsråd Huitfeldt. President, min holdning er jo at arbeidsgivere skal bidra til at arbeidstakere skal stå i hvert fall frem til grensa, og aller helst enda lenger, dersom det lar seg gjøre.